vanskelig stilte som trenger behandling. Vi går nå fra å se på det som kriminelt, til å se på det som noe som trenger behandling. Hvis dere selv tenker litt tilbake i historien, så kjenner vi det. Når homofili var forbudt, da greide ikke alle å forstå at nemlig skal behandle homofile som mennesker, eller hva mener dere? Så da gikk det fra at homofili var kriminelt, når det ble legalisert, til at de 6 år var en psykiatrisk diagnose. Og sånn driver dere, unnskyld at jeg sier det, alkohol- og tobakksbrukere nå. Forteller at jeg, hvis jeg velger et annet alternativ, da er jeg syk. Og da trenger jeg behandling. Nei, slik er det ikke. Det er ikke riktig å undertrykke et menneske fordi han velger andre alternativer til alkohol eller tobakk. Jeg er ikke dårlig enn det om jeg ikke bruker et rusmiddel. Derfor så har hele FN, skal jeg, om jeg bruker et annet rusmiddel enn det, eller om jeg ikke bruker et rusmiddel, så er jeg like god, jeg er like mye verdt. Og derfor skal FN nå revurdere hele verdens narkotikapolitikk. USA har jo snart 1% av befolkningen sin i fengsel. I andre land så behandler de som bruker andre rusmidler og alkohol som fiender av samfunnet. De torturerer, det er livstidsfengsel, det er henrettelser, det er helt grusomt. At vi behandler de som bruker, velger alternativer til alkohol som fiender av vårt samfunn, det legitimerer at andre samfunn gjør det samme. Så det kan vi ikke gjøre mer. Alle må bli behandlet likt, og derfor så kom vi i 2016 til å gå mot en ny narkotikapolitikk. USA legaliserer cannabis over hele linja. Det gir mindre overdoser av smertestillende midler, færre trafikkulykker, mindre vold, mindre drap og alt mulig. Portugal har avkriminalisert alle stoffer i 15 år, og har de beste resultatene i Europa, halvert problemene sitt.